vi da epletrærne som vi skal plante. De har allerede startet. Og ja, vi kan egentlig gå oppover og se. Vi skal plante 20 trær i dag. Jord og vann. Målet vårt med denne eplehagen er jo da at vi skal etablere en eplehage med 30 epletrær. Og det er jo da for å gi ungdommen i lokalmiljøet mer kunnskap om dyrking og hvordan man lever på primærnæringene. Samtidig som det skal være møteplass og tilhørighet der hvor alle kan komme.